I denne presentasjonen skal jeg presentere nettsiden barneboker.no, som er en samling flerspråklige fortellinger. Og de er jo opprinnelig skrevet eller rettet mot barn, men det er nok gode muligheter for å bruke det for folk i ulike aldre som lærer seg norsk som andrespråk. Jeg heter Espen Stranger-Andersen og kommer fra Høgskolen Innlandet. Dette her er nettsiden barneboker.no. Den har utvalget av 40 fortellinger. På litt ulike nivåer. Her er nivå 4 og nivå 5. Ja. De lengste begynner i korte og enkle, og helt inn, ja, nedover. Den er ganske grei å navigere. Man klikker bare på teksten eller bildet for å lese en fortelling. Ja, kommer overskriften, hvem som har skrevet den, illustrert, og så videre. Man bruker disse knappene her for å navigere. Pil-tast for å gå nedover. Eller tilbake oppover. Alle fortellingene for øvrig har åpne lisenser, eller Creative Commons-lisenser. Så det er fritt frem å bruke dem. For å spille av lyden så kan man spille av en side av gangen. Jeg liker å lese. Ja, samme. Hvem kan jeg lese for? For å veksle til andre språk så trykker man bare på endre språk og velger det språket man vil endre til. Marisk for eksempel. For samme fortellingen på i dette tilfellet amharisk. Mambebo edalo. For å bytte tilbake til norsk eller bokmål, trykker man på den knappen her. Og tilbake til amharisk, for nå har jeg valgt det språket. Eller nynorsk. Man kan jo spille av liksom en side av gangen på den måten her, ikke sant? Mambebo edalo. Eller man kan spille av hele fortellingen. Merket dere forresten kanskje at jeg kan endre språk eller endre skriften ved å trykke her sånn, men lyden er på en måte koblet til det språket jeg har valgt her fra menyen. Da. Sånn at hvis man skal høre på for eksempel både amharisk og norsk, så må man gå innom her og veksle mellom bokmål og amharisk. Det er noe sånn her. Man kan også høre på hele fortellingen, forstått bare ved å trykke her, så spiller den av hele. Man kan også laste ned lydfilen ganske enkelt, laste ned. Mambebe weddalo. Mambebe weddalo. Leman lambu. Man kan også endre lesehastigheten, altså som regel så vil man gjerne gjøre det litt saktere. Jeg vil nok si at i praksis og omkring her, 0,8 er kanskje akseptabelt. Kan man ta det på norsk, så er det kanskje litt mer lettere å henge med. Man kan ha det litt tregere, men vi kan prøve 0 her først. Jeg liker å lese. Det høres ikke så veldig forskjellig ut fra naturlig. Jeg liker å lese. Og så kan du gå det helt ned til det litt absurde sakte. Jeg liker å lese. Ja. Det er også, jeg tror vi skal ta den tilbake på, tilbake på normal. På de fleste enheter, altså datamaskiner og mobiler og sånn, så kan man spille av hele fortellingen. Jeg tror kanskje det ikke funker på alle på iPhone-en, jeg er faktisk ikke helt sikker. Men det er mulig den ikke funker på alle, men den funker på de fleste typer. Jeg liker å lese. Og da, jeg liker å lese. Uavhengig av at jeg gjør noe, så leser jeg. Hvem kan jeg lese for? Søstra mi sover.
Den leser igjennom og viser teksten. Og man kan altså lese den samme fortellingen da på, for eksempel på Dari. Man be khondan alaqa daram. Og her har vi lagt til disse diakritiske tegnene på arabisk og dari, iallfall et par, på de laveste nivåene. Så man kan lese samme fortellingen på ganske mange språk. Det er et par språk som ikke har lydinnspillinger ennå. Det kommer. Det er for øvrig også greit å vite at det er et par språk, her ser man mot hele lista, det er et par språk som er under utvikling, men som ikke har alle 40 oversettelsene på. For eksempel russisk, der er den. Så den er på en måte med, men vi har ikke lyd, og vi har ikke alle fortellingene på noen språk. Andre ting kan være greit å være kjent med, er at man kan laste ned fortellingene. Altså her kan man, la oss si vi tar fransk, så kan man lese den da på enkelt bytte mellom norsk og engelsk. Men man kan også få den parallelt hvis man laster ned. Nå har jeg altså valgt fransk, ikke sant, sånn at jeg kan få en tospråklig versjon. For eksempel bare en enkel Så her er den fortellingen, og her ser jeg teksten samtidig, ikke sant? Den kan man så beskrive ut også, eller man kan lese den på skjermen, hvor man får teksten på begge språk parallelt. Men i og med at det er en PDF, så får man jo ikke da lyden samtidig. Da må man gå tilbake til nettsiden, hvis man skal ha lyden. J'aime lire. Det var litt lavt. Ellers så kan man vel si at her er jo ikke veldig viktig, litt mer informasjon, litt mer om nedlastinger osv. Kontakt oss er jo bare kontaktinfo. Hvordan bruke den nettsiden er grei å se på hvis man står litt fast. Den er ganske selvforklarende, men det kan være greit å ta en titt her. Forklare hvordan man leser, hvordan man endrer språk endrer osv. Og det er også greit å vite at hvis man skal skrive ut som et hefte, det er en av disse funksjonene i PDF-versjonen, så er det greit å vite at man vender riktig, fordi da blir det på en måte snudd rett vei. Så man vender på langside, ikke på kortside. Så ikke stifting, eller at man kan eventuelt stifte også, hvis man har den muligheten. Men ja, det får man eventuelt prøve seg ut, det er ganske kurant. Det er også greit å vite at dette her er på en måte del av flere prosjekter, sånn at hvis man for eksempel vil ha det på et annet brukergrensesnitt, da, for eksempel Dari eller engelsk, som er kanskje nærliggende, så kan man velge et annet tilsvarende prosjekt, så får man det samme på engelsk, for engelsk er liksom grunnspråket, ikke sant? Og så kan man da veksle til for eksempel amharisk, så du får liksom engelsk amharisk, eller fransk her da på. Så det er de viktigste funksjonene i det nettstedet. Jeg tenker jeg stopper der.